Katarina Flatland, nå det jo alvor. Du har jo vært gjennom to Skal vi danse-dyster. Hvordan det med nervene? Du, de ganske rolig nå, altså. Jeg hadde jo en dårlig start forrige lørdag. Fikk ikke så veldig bra dommerne. Og så gikk det mye bedre i dag. Men samtidig så har veldig mange andre fått bra i dag, så jeg jo selvfølgelig veldig nervøs for at jeg skal hjem. Men nå har jeg i hvert fall gjort mitt beste i dag, og da kan man ikke gjøre så veldig mye mer. Du kom jo her med en stor heia-gjeng også. Kjæresten er på plass. Hva synes du om Katarina sin plass? Jeg synes hun fantastisk flink. Jeg har aldri sett en så flink danser. Nå sitter jeg ikke i dompanelet, utrolig nok. Hadde jeg gjort det, så hadde det vært tre tiere fra meg. Det var veldig mye bedre enn forrige gang. Vi er storfornøyde, og vi heier hele veien til finalen. Og han snakker jo for hele heia-klubben, skjønner jeg. Det helt riktig. Men du har jo veldig mye treningstimer nå med partneren din, men blir det noe tørrtrening på gulvet hjemme også, eller? Vi har jo prøvd litt. Vi har i aller høyeste grad prøvd litt grann. Det har vært, jeg tror vi får mer ut av treningen på parketten med Tom Aril, men jeg gjør noe så godt jeg kan. Ja. Og hvordan står det til med danseferdighetene til kjæresten din da? Du, de kjempebra. Vi danser jo veldig mye på fest. Vi veldig glad i å danse, det må vi bare si. Men etter å ha danset med en mann som kan føre skikkelig, så har jeg jo sagt at vi skal ta en sånn lite lydkurs med Tom Aril, så han bare skal ta... At Tom Aril skal lære litt av meg, tenkte ja, du på? Ja, det var det jeg tenkte på. Ja. Er det Brudevall som trener til deg, eller? Ja, nå har vi hvertfall en som kan lære oss den, så det er hvertfall veldig klart. Ja. Nei, altså, Tom Aril, anytime jeg stiller opp og gir deg et lydkurs.